Skal score der nede. Og så kommer de løpende til. Du ropte I sønnen min nå. Hva skal han? Brage! Opp! August! Du skal skåre der nede, ikke der. Oh!
Rip! Hjem! Pass på midten! Kom igjen! Kjør! Kom igjen. Trekk en feil på rett på layup. Trekk en feil, og så får vi poenget. Erlen? Ned I hjørnet, Erlen. Stå og hold! Ikke noe backcourt, ingen feil. Ikke prøv på noe. Nei, de fikk jo for hoppballen da. August! Forsvar! Men de fikk jo for... Ja, de fikk jo forrige hoppballen. Ja, men det jo...